Hei, det er uka i år, og det er uka i år. 26 dager med stemning, skape forventning når vi lager uka for folk. Så ta med deg alle, ta med deg venner, ta med deg andre. Stikker på konserter og sjekker det ut, for uke-viben er sinnssykt smooth. Så når vi samler oss, og alle sammen møtes på hjemmefors, alle som er der putter hender opp, synger og danser til vår ukelåt. Så la meg ta deg med, så kan vi bli av sted. Uka i Ås leverer alt i varene, der vi ikke vil, da bare har det chill. Konserter på kvelden går i baren og tar en til. La oss ta deg med til verdens beste sted. Konseptet er at ukene skjøtes, uka i Ås er der vi møtes. Nyte uka, henge med venner og finne den luka du trenger for å kunne gi deg litt fri. Ta deg en fest og stikk på revy. Uka har alt du trenger, så fyll opp cashlessen full av penger. Spritsløfa gjør meg alltid glad, for når jeg får i meg drikken blir alltid bra. Du syns det er rart, ha? Studentfestival. Det er klart det blir øl og sprit, ukestil. Så la meg ta deg med, så kan vi bli og se. Uka i Ås leverer alltid varene, der vi drikker vilt, da bare har det chill. Konserter på kveld går i baren og tar en til. La oss ta deg med til verdens beste sted. Konseptet er at ukene skjøtes, uka i Ås er der vi møtes. Vi møtes, la meg ta deg med til verdens beste sted. Her, la meg ta deg med.